alle sammen, så da er det tid for gavevideo. Ja, så først teller vi opp hvem som har vunnet. Tiki 0. Nei, vent. Ja. Nei, hvorfor? Ja. Ok, så Robin... Sorry hvis det sier navn feil. Jeg er skikkelig... Jeg er med på det. Vi sier det. Robin Bayersen har gitt meg 1, 2, 3 gaver. Catwoman har gitt meg 1, 2... Ja, 2 gaver. Rosenrød har gitt meg 1, Maja-Kajsa klarer den andre. Min har gitt meg 1 til har lyst. Sandra Gunnarsen har gitt meg 1. Og Tiki 00 har gitt meg 2. Sånn. Da får du en shoutout. Vi kan også. Ja vel. Da begynner vi. Da har han Robin Bayern sendt meg Rockin' Siggen. Tusen takk. Har noen sånne, tror jeg. Ja, tusen takk for den. En gang til for han. Åh, sånn her er mange nå. Tusen takk. Åh, den var skikkelig fin. Tusen takk. Catwoman. En til for Catwoman. Åh, den var skikkelig fin. Tusen takk. Rosenrød har sendt meg, Rosenrød 10 har sendt meg en kjempefin kjole også. Jeg vet ikke om jeg har det håret, sorry hvis jeg har det. Shit, det var for min egen bruk. Ja, Maja-Kajsa har sendt meg den. Tusen takk, jeg elsker det, fordi jeg har ønsket meg det ganske lenge. Så. Åh, den er dritkul. Tusen takk. Tiki 00 har... Åh, jeg har ønsket meg det håret skikkelig lenge nå. Tusen takk. Det var også veldig kult, oh my god. Det var skikkelig kult. Takk. Og så, egentlig så var det den siste da, men ja. Og så er det denne da. Tusen takk. Da får du en kul shoutout. Robin Bayern. Kom på, så får du en spesiell hilsen. Vent, en på? Ja, det er ikke. Men da får du nei, da får du gaven. Ja vel. Da får du huspett. Nei, det er ok. Ja. Da ser vi om han er på da. Og så ser vi om han kan få en spesiell. Eller så vet ikke. Nei, han var ikke på nå. Det var litt dumt. Kom på, så får du en spesiell. Oi! Shit. Oi, det er ikke det. Ja,
Så da får vi håpe at han kommer snart på, så når han kommer på, så kommer jeg tilbake. Siden ikke han kommer på, så tror jeg at det gir at siden Tiki ikke er på, eller han andre ikke er på, så bare ser jeg, og ja. Og der er jo, og hun er på. Er hun andre på? Nei. Da får hun også en shoutout. Ja, da får du også, da får du hele, sorry, da du han andre personen. Så er det ingen som har, hun får få en spass. Der. Ok, da vant du da, fordi, ja. Ja. Da vant hun, og sånn er det. Da stopper jeg denne videoen. Den ble ganske kort. Ja, takk for at du så på. Så da går jeg også og skifter klær, og så, ja. Ok, tusen takk i hvert fall. Jeg ble kjempeglad nå. Ja. Da sier jeg ha det. Ja. Du vant konkurranse. Ja, så da er denne nesten 10 minutter lang. Og da tror jeg sier ha det. Shoutout. 2 shoutout. Sorry, han andre som egentlig så skulle vinne, siden han ga meg 3 gaver. Og sorry for at ikke du andre Catwoman ikke fikk noe, men Tiki 00 var den eneste som var på. Så. Ja. Hjelp meg i til level 23. Det blir veldig bra. Ja. Ok. En som sier det, 2 som sier det. Ja. Ok. Ha det. Takk for at du så på. Takk for at du så på, og så ses vi i neste video. Oi. Glemte å sende. Ja. Ha det.